har en bøkling, og så ser du han på hver sin side og ser den er sikkert god, og den skal jeg spise. Og så begynner du å ta over. Sånn som det. Og så tar du fører tommelen langs ryggbeinet, så får du skille filetene. Sånn som det der, brette ut, og så ser dere, kjære tilskuere, så ser dere at det her er beinet. Du tar tag i beinet og drar opp, sånt. Og da ser du at alle bein og ingen filet er igjen. God utnyttelse av ressursen. Og så tar du tag i øvre del av filet og holder igjen på skinnet, og så drar du forsiktig av, så du får alt med. Som vi sier i Egersund, det koster penger alt. Og samme på andre siden. Og der var det et uvørn. Ikke bit negler, sånn som underskrevne gjør. Det er sånn. Og da er det to flotte fileter der. Så kom an, alle sammen. Hogg inn. Tusen takk. Snakkes.